Hei, jeg Ronny Rønning fra Alternativ Media. Husker du at FHI for cirka ett år siden søkte etter 5000 personer til en studie for å finne ut om munnbind i offentlige rom reduserer sannsynligheten for å få luftveinfeksjon, deriblant covid-19? Vi kan se på FHI sin egen nettside her. Det en artikkel fra 51.23, der det står at hensikten med studien å undersøke om bruken av munnbind i det offentlige rom reduserer sannsynligheten for å få luftveissymptomer som følge av virus og bakterier som gir luftveiinfeksjon, deriblant covid-19. Jeg har lenge lurt på hvor det ble av resultatene av denne undersøkelsen. Men du finner dem i hvert fall ikke på FHI sine nettsider. Mulig de finnes godt gjemt, men det eneste jeg fant var det her. Nederst i samme artikkel så står det «Ikke personidentifiserbare resultater av studien publiseres i et vitenskapelig tidsskrift. Resultatene kan bli publisert i en rapport fra Folkehelseinstituttet dersom det blir behov for det.» Legg merke til at FHI sa at resultatene av studiene publiseres i et vitenskapelig tidsskrift, men ikke i hvilket tidsskrift. Og hva mener de med at resultatene kan bli publisert av FHI dersom det behov for det? Betyr det dersom resultatene tilfredsstiller det politiske narrativet? Jeg vet ikke. Og hvorfor skulle det være behov for å holde tilbake denne skattebetalerfinansierte studien? Det vet jeg i hvert fall ikke. Men Alternativ Media kan røpe at resultatene av studien ble publisert i november i år på National Library of Medicine, en amerikansk nettside for den amerikanske regjeringen. Og på den offisielle amerikanske myndigheters nettside så står det følgende. Vi fant at forekomsten av selvrapportert covid-19 var 33% høyere hos de som brukte ansiktsmasker ofte eller noen ganger, og 40% høyere blant de som bruker ansiktsmasker nesten alltid eller alltid sammenlignet med deltakere som rapporterte at de hadde på seg ansiktsmasker aldri eller nesten aldri. Altså det klart og tydelig at munnbind ikke bare ubrukelig for å hindre covid-infeksjon og annen luftveisinfeksjon for brukere, men tvertimot øker risikoen. Det for meg helt tydelig at presset for å bruke munnbind ikke var for å hindre sykdom, men for å visuelt skape en illusjon i det offentlige rom at det var en ekstremt farlig pandemi på gang, og høvse opp stemninger samt å teste folks lydighet. Vi husker også at FHI var relativt lunken til bruk av munnbind i starten av covid-sykehuset, men skiftet strategi da det politiske behovet for munnbind ble tydelig. Det som det bør reageres kraftig på er at denne studien ble oversett av våre politikere og deres partnere i løgn, medstrømsmedia. FHI har ikke engang publisert studien. Hvis ikke vi som samfunn tar et oppgjør med all ondskapen mange ble manipulert til å begå under pandemien, har vi et alvorlig problem. Og vi trenger et oppgjør ikke fordi vi trenger syndebukka, men fordi det her må aldri skje igjen. Og det langt ifra usannsynlig at globalistene drar i gang sirkuset på nytt igjen. Svein Østvik er kanskje den som har mistet mest etter at han ble utpekt som sjefskjetter av blant andre den rabiate journalisten Fredrik Gressvik, etter at Svein brant sitt munnbind offentlig utenfor Stortinget under en demo under pandemien. Svein mistet mesteparten av sitt inntektsgrunnlag, ble hånet og spottet som vitenskapsfornekter, idiot, ja til og med nazist. Er det på tide å be Svein og andre offentlig om unnskyldning? Blant annet med å brenne munnbind her på lørdag da. Hvordan er du selv i hverdagen nå når du kommer til smittevern? Jeg går uten munnbind, ja. Også i steder hvor det er påbudt å ha? Ja,
Men Svein, du ikke redd for å få korona selv? Jeg stort sett ikke så redd for ting, for at jeg lever i nuet. Skal du ta vaksine? Nei, nei. Du spinnvill. Aldri i livet.